Stian Elvesgaard tredje skal studere i Volda! Ok, det er på tide å bli kvitt den jomfruhinna di, en gang for alle. Og jeg skal hjelpe deg. Det der blir skikkelig rart, ass, fordi liksom vi bor sammen og sånn. Ikke meg. Jeg skal hjelpe deg å sjekke opp damer på rocken. Og dette er det eneste du trenger å vite. Hallo du der nede! Er du klar for det store utelivet? I dag skal vi lære hvordan man kan legge an på damene. Er du klar? Du har begynt kvelden helt rett. Et stilig, men avslappet klesvalg. Veldig bra, Heidi! Aller først må du finne deg et mål. Har du funnet et? Før du tar kontakt, er det noe du må huske. Øyekontakt. Smil. Len deg mot henne. Berør. Men på ikke-seksuelle steder. Og det viktigste. Vær selvsikker. Men pass på. Ingen av disse bør overdrives. Hvis dette skjer, ta det som en mann. Nå, hvis du har klart å unngå fallgruvene, må du se til de klassiske tegnene på at hun liker deg. Hun blunker irriterende mye, smiler, tar på deg og leker med håret sitt. Hvis du ser alle disse, er hun din. Da er det bare å ta henne med hjem. Aldri nevn Star Wars, dataspill, biler, ekser. Ekser er kanskje ikke så stort problem for deg. Mens Rune var under intens opplæring, hadde Natalie tatt med seg Lisbeth på sitt eget lille prosjekt. Jeg kan ikke tro vi sitter utenfor studentblokka og venter på et fyr skal gå forbi. Ei, det er ikke hvilken som helst fyr! Dessuten så er vi jo kjempeeffektive. Vi overvåker tre studentblokker samtidig. Tenker vi sitter her i, ja, to timer til, og så drar vi videre til Porsche og spanner der. Du er syk! Neida, det kalles tysk effektivitet. Tviler. Fransk? Nei. Estisk? Seriøst. Etiopisk? Ja, ja. Svensker er i alle fall ikke effektive. Hvordan da? Når svensker jobber, så jobber de 73% tregere enn alle andre nasjonaliteter. Ja, det er sant. Visste du at når nordmenn jobber sammen i grupper, så jobber vi 40-50% mer effektivt enn både svensker og spansker? Hvor får de talene fra? Bullshitstatistikk.com. Den siste der var fra rektor Andam. Ja, ja. Vi får vel bare se positivt på det. Hva da? At dere nordmenn er treigere enn noen andre? Nei, at vi ikke er svensker. Svensker. Vil du ha kaffe? Ja! Men forsiktig! Kaffen er glovarm. Slapp av, mamma! Au!
slutt. Er du sikker på at dette kommer til å funke? Slapp av, jeg vet hva jeg gjør. Jeg er ikke keen på å drite meg ut på Happy Hour på Rocken, altså. Er du helt sikker på at du vet hva du gjør? Tror du ikke jeg vet hva jeg gjør? Tviler du på mine mad skills? Hallo? Hallo? Ja. Jeg får med meg gutter hjem. Ja, det vet jeg. Vi deler vegg, og du er høylytt. Det å sjekke opp jenter, det er ikke det samme som å bare gå bort til en fyr og blunke. Du må liksom snakke med dem, og jeg vet ikke hva jeg skal si engang. Du har ingen problem med å snakke til meg. Nei, men du er ikke... Nei, jeg vil ikke... Du skjønner hva jeg mener. Hallo? Hallo? Ok. Vi gikk nettopp gjennom det. Vi kan teste ut et par teorier mens vi shopper. Ok? Ja. Og du, forresten, neste gang du tar med deg en fyr hjem, når jeg skrur opp musikken skikkelig høyt, så er det for å overleve dere, ikke omvendt. Sorry. Hvor deit det ikke når man sitter døden stille og stirrer på noen som ikke rører seg hele lørdagskvelden? Vi er ikke politi eller privatdetektiver. Vi er stalkere. Vi er det mest patetiske noensinne. Vi er Rune. Jeg liker ikke den type vitser. Du er den type vitser. Ha. Og du er sier fra når du kommer for noe. Du er forfengelig. Hva? Du er forfengelig. Åja, forfengelig. Forfengelig. Du går aldri uten sminke. Du bruker flere tusen kroner i uka på klær. Og takk Gud for at jeg ikke deler bad med deg. Du bruker minst 3 timer der inne hver dag. Hvorfor bruker du så lang tid i dusjen? Hva gjør du der inne? Har du en ekstra kroppsdel vi ikke vet om eller noe? Eller blir du bare veldig fort møkkete? De modellene her, de ser seg minst like mye som meg. Men de får jo minst betalt. Ja, hvis du har sånn imot det, hvorfor ble du med da? Når du blir arrestert etter innbrudd eller overfall, kommer du til å trenge en mentalt frisk person til å forsvare deg. Åh, så søtt av deg. Ikke prøve deg, jeg er alltid søtt.
together, loves her in an open sea. Together we are trying to rock it on knees, in searching for a beauty credit killing spree.